Takk, president. Vi har i Norge kvinnelig president, stortingspresident. Vi har kvinnelig statsminister, vi har kvinnelig høyesterettsjustitiarius, og 3 av 4 partiledere i regjering er kvinner. Utenriks- og finansministeren er kvinner. Likevel har vi økonomiske holdninger som vi er nødt til å løsrive oss fra. Kvinner er like opptatt av lønn til sitt arbeid som det mennene, og derfor er det urettferdig at like kvalifiserte ansatte får ulik lønn. Likestilling handler ikke bare om penger, men vi ser også at kvinner prioriterer lønna si annerledes. President, dette åpner opp for en antakelse om at kvinner og menn får ulik økonomisk oppdragelse. Resultatet er at kvinner og menn prioriterer forskjellig, er et enormt kapitalgap mellom menn og kvinner, som det vil ta flere hundre år å tette. Kvinner bør i større grad eie eller være medeier av egen og felles bolig. President, derfor er jeg glad for at flere i samfunnet tar ansvar. Vi ser at våre banker tar ansvar med å opplyse kvinner om økonomi. DN lanserte rett før kvinnedagen et eget forum for kvinner som bryr seg om børs og finans. Der er jeg medlem og har også invitert flere av mine medlemmer til å være med, fordi at jeg synes at det er inspirerende. President, jeg er også glad for at økonomi i større grad også skal inn i skolen, fordi at vi er nødt til å sørge for at jenter og gutter får en god innføring i pengedelen i samfunnet vårt, og på den måten så kan også skolen være med og bidra til å redusere kapitalgapet. President, jeg må ta opp en ting som blir nevnt i debatten som veldig urettferdig, og det er forskjellen mellom menn og kvinner og deltidsarbeid. Og der må jeg si at det å kunne være jobbe frivillig deltid i perioder, det er et gode for både menn og kvinner. Den valgfriheten må vi godta og ta vare på, men det som er en ulempe, det er om denne deltiden er systematisk kun for kvinner, og at den er ufrivillig. Takk for meg.